Hei og velkommen til 18. desember. Nå er jeg litt sånn halvveis dev og skuffa, fordi jeg våkna nettopp, så jeg har ikke helt fått med meg hva som skjer. Men jeg er litt sånn, hva skjer her? Klokka er i hvert fall snart 12:45. Jeg sovna ikke før 16:30 i natt, så det er grunnen til at jeg er sleit med å stå opp nå. Jeg burde egentlig bare stått opp tidligere, men det gikk liksom ikke. Må skjerpe meg. Klokka 13:00 så skal jeg egentlig møte Katinka i byen, men jeg tror vi møter sånn når jeg har kledd på meg og sminket meg og sånn. Så skal vi til farmannsredet og gå en tur der og kjøpe litt greier og sånn. Jeg tror ikke jeg skal kjøpe så mye, men skal være med i hvert fall. Bli med meg og lage frokost og sminke og så litt sånn. Så skal jeg bare sminke meg, drikke kaffen min, sånn at jeg våkner. I går så viste jeg at jeg sminket meg, så jeg tror ikke jeg gidder å vise det igjen. Nå skal jeg ta på sminka. 1, 2, 3. Hei! Hallo! Dora Finna Katinka! Hei hei! Og nå så skal vi dra på farmannsredet og shoppe litt. Julegaver. Jeg skal i hvert fall kjøpe julegave til farfar. Det er det eneste julegaven jeg har igjen. Kanskje spis litt! Vet ikke, så se hjem! Du kan ta tigrørene. Jeg kledde meg med seansprinsess. Det var skikkelig fint. Jeg har lyst på det. Det vi trenger er en... Ja, det var akkurat. Vi trenger en USB-lighter. Så det... Jeg føler at den er på sånn topp. Å, den ene spotten min har jeg plutselig bare råttet ned den. Råttet ned? Ja. Vet ikke om den treplatta er råttet ned, ja. Helikopter. Hvor er disse her da? Ja, vi lette jo etter den lighteren da. Jeg synes jo at disse hadde passet best til deg. Akkurat disse. Tror du det er mine størrelser, eller? Ja, det ser sånn ut. Der er jeg. Oi. Uff. Nå er vi på skoshopping, skoleiting etter vinterskole til Katinka. Hun har bestemt seg, hun vil ha kommende sko. Ja, ja. De, ja. De synes jeg skriker deg. Det er Trondheim, så er det jo glatt, så da er det godt med litt her. Eller kanskje disse, ja. Hvem vet? Hvem vet? Hei nå hjemme. Og byen. Nå skal jeg vise hva jeg kjøpt. En ting kan jeg ikke vise, fordi den er en julegave. Kjøpte gavepapir. Super nice with this Rudolphs on it. Så det trengte jeg, og så kjøpte jeg bow and ribbons set. Ja, nå var vi på sykt normal. Nei, sykt normal, det er jo ikke det den heter. Normal? På normal. Og da kjøpte jeg microfiber hair towel. Jeg har hørt så mye greier om de her, tenkte jeg. Og så kjøpte jeg meg en ny sånn perfume diffuser, hva faen? Til å ha sånn, de stikste jeg opp i sånn, det lukter godt. Hvordan blir den tom egentlig, bare for du fordamper det? Ja. Så kjøpte jeg en ny håndsåpe, fordi det trengs påfyll snart. Og så salt, for det har jeg ikke hatt noe på. Og så det siste er julegave, så det kan jeg ikke vise. Testen nå er jo å finne ut om det her lukter godt eller lukter. Den er sykt søt, da. Det er litt sånn... Nei, fuck. Lukter det ikke noe godt? Jeg vet ikke enda. Altså, det kostet 36 kroner. Skal det liksom lukte godt? Ja, det er lavendel, da. Hva kan du gjøre for å fucke den opp, liksom? Det er for godt. Skal jeg hjelpe deg? Jeg kan hente sånn. Lukter du det? Du så ikke så fornøyd ut. De trenger jo ikke plastigjæl greier her da. Nå kommer det. Fy faen, det her er ikke litt... Hvor lukter det? Hva faen lukter det? Det lukter salo? Det lukter faktisk veldig salo. Men det er jo så ille at det lukter regn. Du kan ha den på kjøkkenet. Det lukter regn der. Ja, men det er ikke kønn da. Det lukter helt litt salo. Det er jo barnesikring i plast for jo. Der ja, endelig. Lavender, så tenkte jeg jo kanskje at det lukta lavender. I hvert fall i nærheten, men det var jo ikke i nærheten engang. Da gjør man sånn, og så snur man den. Så det var det. Bombekjøp. Oi, da lurer jeg på hva den her lukter. Ja, det var det jeg tenkte på. Den heller. Åh, den lukta godt. Oi. Det lukter veldig godt. Vet jeg ikke helt, skal jeg sikkert bare slappe, det er bare ting og bare chille, så skal jeg til bestemor. Sånn rundt 4-tida, da skal vi lage julekake. Jeg er sikker hvor du ser helt til meg. Fy faen. Godt forsøk da, hvertfall. Jeg gråter litt da. Åja, såpass. Kjære løk.
De kommer du til kameraet ditt, da? Skal du ta bildet av Beste? Skal du filme Beste? Sitte med lupa og se om hvem er det, og hvem er det. Vi lager akkurat samme middag som vi gjorde i fjor, når vi lagde julekaker. Addition, tro, dille, sånn. Puss, puss. Hva er det? Hva er det for noe? Oi. Da tar man bare en skje, cirka. Vi ser på den. Åh, den var litt for stekt halv på nyhjul. Den er ikke noe vits, ja. Så du legger du ut på YouTube? YouTube, ja. YouTube. Er det klart nå? Nå skal vi se. Kan kikke. Ja, det er jo for stekt opp i all verden. Hvorfor? Men du hører også når du slutter å suse. Tom. Og dette her er skattet på et supermarkedag, eller et lytteflag. Smart hjembruk. Yay. Du har ikke forklet på deg. Oi, oi. Nå er jeg hjemme fra bestemor, far, og klokka er 9. Vi lagde kake, vi pratet masse, så jeg vil ikke ødelegge stemningen ved å filme så mye. Men nå hadde jeg tenkt å spille Fortnite med venninna mi, Elena, og kanskje noen andre, jeg vet ikke. For jeg har ikke spillet Fortnite på lenge. Kommer ingen vei hvis jeg ikke skjerper meg med å spille, så da skal jeg bare gjøre det. Og jeg tror ikke det er så veldig spennende å filme, for jeg får ikke filmet det. Nå har jeg spilt i en... jeg vet ikke, en time kanskje, og det går ikke så veldig bra. Har ikke spilt på en uke, i hvert fall mer enn det, sikkert. Åh, så det her går helt rab. Tenkte å fortelle deg en liten storytime. Nei, vi må sette opp kamera for det her. Storytime. Det er veldig flaut hvis de som bor under meg ser det her. Jeg vet faktisk ikke om jeg kan si det. Vet du hva, jeg sier det for at, jeg sier ikke navn og sånt, men hvis de ser det, så... Hvis dere deler ser det, det går bra, bare fortsett. Jeg har ikke noe mot det, det er bare veldig gøy i hverdagen for meg. Så, i går, så satt jeg her fredfullt og redigerte, og så hører jeg litt sånn... Og jeg tenkte, hva er det der, en alarm? Så fant jeg ut at, åh, de under meg har sex igjen. Og da la jeg meg ned på gulvet, hørte på, og fytte gris. Altså, for et show. For et forbannet show. Dette er jo ikke første gangen jeg har hørt det, men det er liksom veldig sjeldent jeg ikke har på TV-en eller lyd, sånn at jeg ikke hører de under meg. I går var en av de dagene hvor jeg ikke hadde på TV-en, og jeg kunne høre ting rundt meg og under meg. Jeg tror, altså det som var imponerende, det som var forbannet imponerende, var hvor lenge han holder ut for noen... Rastol. Jeg blir helt sånn, hva er du lagd av? Er du Iron Man? Eller hva er du for noe? Fordi det tok ikke bare et par minutter, det tok ikke en halvtime, det tok en time. Og jeg tenkte, wow. Og det var skriking, og det var hyling, og jeg bare, way. Jeg er her, jeg hører dere. Da begynte jeg å tenke, ok, hører de musikken min? Hører de når jeg får seg hjemme? Hvorfor har jeg ikke fått klage på det? Men så fant jeg ut at lyden går oppover. Lyden min går ikke nedover, så de hører ikke meg like godt som jeg hører dem. Og da tenkte jeg, dette var gøy. Og da sa venninnen min til meg bare sånn, skriv en lapp og legg den på døra deres, bare sånn at de skal være stille. Og jeg bare, nei, men jeg synes de skal kose seg. Jeg synes de skal ha det hyggelig. Og jeg bryr meg ikke. Jeg sitter jo her og bare, det går jo helt fint for meg. Jeg bryr meg ikke så mye om de har det gøy. Og det var egentlig det. Det er underholdning i hverdagen. Jeg synes det er veldig spennende. Og det er kanskje litt creepy av meg å sitte der og bare sånn, her skjer det noe. Det er spenning her i leiligheten. Sett jeg pris på. Man skal bare fjerne sminka mi og sånn. Og så tror jeg, jeg vet ikke om jeg skal spille mer med noen andre eller noe. Men jeg skal i hvert fall begynne å redigere denne vloggen her. Let's get started! Sånn, da har jeg bare tatt på en ansiktsmaske fra The Body Shop. Jeg tror den heter Matcha Tea. Nå skal jeg redigere vloggen. Let's go!